Hei alle sammen. Da var det endelig tid for litt webinar om CRM som forutsetning for fremtidens kundereiser. Jeg håper alle har funnet seg en kopp kaffe og sitter godt til rette og har en liten halvtime til å høre litt på dette. Som dere sikkert har sett, så er det et par punkter vi skal prate gjennom i dag. Jeg tenkte i første omgang at jeg kan introdusere meg selv. Jeg heter da Olav Alexander Eide, jobber på Lime Technologies og har jobbet med CRM nå i litt over 10 år, hvor snart 7 av de har vært på Lime. Og der jeg har jobbet med mange forskjellige firmaer og kunder, men de siste årene så har mye av det vært sentrert innenfor eiendomsbransjen. Og da gjelder det ganske mange forskjellige typer eiendomsselskap, både på produksjonssiden, på forvaltningssiden og også på byggprosjekt og meglersiden. Og mange hybrider derimellom. Og i forbindelse med alle de kundene jeg har jobbet med, så er det en del punkter som går igjen. En del utfordringer som mange ønsker å diskutere. Og ting som jeg også tenker da det er fint å kunne dele med seg her. Så litt kort om Lime, for de som ikke kjenner selskapet noe særlig fra tidligere, så er jo vi i utgangspunktet et nordisk selskap som nå er blitt europeisk, med nye kontorer i Nederland og i Tyskland. Og siste oppdateringen der er vel at vi er nå rett over 370 medarbeidere som jobber utelukkende med CRM. Og det betyr egentlig at vi ikke fokuserer på alle de andre systemene som ligger rundt, men har hele vårt fokus på det som går inn under kundereisen og det som går inn under CRM-paraplyen. Da. Så kommer jeg litt tilbake til hva vi legger i det. Vi gjør også alt in-house, som betyr at alt fra utvikling av programvare, leveranse, prosjekter, support og støtte, alt det gjør vi selv. Og det betyr for våre kunder at vi kan støtte dem veldig tett, og at de ikke har mange forskjellige leverandører de trenger å forholde seg til på da CRM-siden. I tillegg, vi har som et bevis på at vi har gjort en del ting riktig, hatt en god og stabil reise i mange år. Jeg skulle si at en av årsakene til det har også vært at vi har fokusert på en del vertikaler de siste årene. Og en av de vertikalene som vi har jobbet veldig mye mot, ikke bare i Norge, men kanskje spesielt i Sverige, hvor vi er en av våre største vertikaler, det er eiendom. Og da typisk enten leverandører mot eiendomsbransjen eller eiendomsaktører, enten privat eller på næringssiden. Så tenker jeg også at det kanskje dukker opp noen spørsmål underveis. Bruk gjerne den funksjonen for å skrive inn spørsmål. Så skal jeg forsøke å holde et øye med det som dukker opp der. Og det tenker jeg vi tar og går gjennom til slutt. Men skriv gjerne inn om dere har spørsmål underveis, og det er ting dere lurer på eller ønsker at jeg skal utdype. Så, veldig kort agendaen i dag. Kjenner dere helt sikkert igjen. Vi skal prate litt om denne kundedataen. Hvilken data er det, og hvilke utfordringer er det som typisk er knyttet til den dataen. Så skal vi prate litt om mulighetsrommet. Hvilke muligheter er det som åpner seg når man begynner å ta tak i den kundedataen man har? Og som dere sikkert har skjønt av overskriften her, så handler dette mye om hvorfor det er viktig å ta tak i kundedataen nå, for å kunne lykkes med kundereisen på sikt. Og selvfølgelig nesten det viktigste. Jeg regner med at alle kommer til å være ganske enige i viktigheten av å ha kontroll på sin kundedata. Men det er jo noe å si noe om hvordan lykkes vi med det. Hvordan starter man når man har funnet ut at man har data man trenger å strukturere. Og hvis vi tar for å begynne litt med denne kundedataen, så skal jeg, som jeg nevnte, så jobber vi med ganske mange forskjellige aktører.
Det vil si at akkurat hvilken data hver enkelt av dere har, det vil kunne variere. Men en fellesnevner, uavhengig om man jobber på nybyggsiden, eller om man jobber med forvaltning eller megling for den saks skyld, det er at det er ofte mye data. Det er mange relasjoner, og det er ofte mye data om både eiendommene, byggene som ligger her, eventuelle leiligheter. Kanskje har man kontorer, kanskje det er garasjeplasser. Kanskje man da driver med for eksempel nybygg og har prosjekter på de. Det kan være renovasjonsprosjekter, det kan være vaktmestertjenester eller teknisk forvaltning som man leverer. Og ofte så gjør man ikke det heller alene. Man kanskje har med seg partnere, man kanskje har underleverandører, man har kanskje andre viktige leverandører for egen virksomhet. Og det betyr at det blir ofte mye data å ha kontroll på. Og er det en ting som går igjen når vi diskuterer dette med både våre kunder og prospekt, så er det at det er tradisjonelt sett et veldig sterkt fokus på objekt. Her representerer vi vårt flotte kontor i København. Men veldig mange har denne dataen om objektene. De fleste vet hvilke eiendommer de eventuelt har eller forvalter. Men det de fleste ønsker er å flytte fokus til person. Så hvis vi tar Lime oss som selskap som eksempel, så har vi flere kontorer som vi leier. Og det er klart at Lime som selskap trenger å leie de kontorene. Men hvilke kontorer vi er i, hvor lenge vi er der og hvordan vi trives i de kontorene, det er opp til menneskene som er her. Og du kan si at for hver en salgsprosess, hver en supportsak, for alt som skal leveres, så er det som regel mennesker involvert. Både på kundesiden og som vi var inne på leverandør- eller partnersiden. Og i de systemene man har i dag, så faller ofte personen litt i glemmeboken eller til siden. Så veldig mange av de kundene vi jobber med, jobber aktivt med å sette de faktiske personene man jobber med så i senteret. Og hvis vi ser litt på disse personene, hvilken data er det egentlig vi har om de? Og det kan være ganske mye. De aller fleste regner med har en oversikt over kontaktinformasjon, som navn og telefon, e-post. Man har helt sikkert noen kontrakter med aktive kunder, enten i kontaktarkiv eller annet sted. De fleste, i hvert fall i Norge, er veldig glad i e-post, så det finnes en del regler, en del e-postkorrespondanse. De har kanskje noen forbedringsforslag, innspill eller ønsker fra våre kunder som de tar opp. Disse personene kan ha forskjellige roller, det vil si at de både kan være kunde og partner, eller de kan sitte som ansvarlig for flere forskjellige områder i våre eiendommer. De kanskje har kjøpt en eller flere tjenester eller produkter, enten gjennom en avdeling eller fra flere avdelinger, eller også fra flere selskap. I forbindelse med det så har de kanskje hatt en hel del spørsmål og henvendelser, ting de trenger hjelp med. Vi har en del samtykker, i hvert fall forhåpentligvis, som kunden eller personen har sagt noe om hva vi kan kommunisere til de og hva de ønsker å bli kommunisert. Har de et kundeforhold, så har de mest sannsynlig noen fakturer eller noen betalinger som man må ha kontroll på. Kanskje for en privat familie, så er det ikke bare én person, den som er leietaker, som er viktig, men det er kanskje alle som bor i leiligheten. Hvis vi tar kontor som eksempel, så er det klart at det er ikke bare den som har signert leiekontrakten som er en viktig person for oss. Disse personene har som regel også noen interesser. Det kan være man enten leverer tjenester på det, eller det kan være at man har oversikt over hva personen er interessert i. De er mest sannsynlig innom hjemmesider, mine sider, webskjemaer eller andre steder som vi har på nett. Endelig så kan vi også få lov til å møte dem. Så veldig mange har nå fysiske møter igjen, som betyr at vi kan snakke med personene. De er kanskje venner, familie, finnes i nettverk. De har kanskje sms-samtaler eller telefonsamtaler som foregår.
Og de finnes kanskje også, forhåpentligvis, da jentene av en av våre bygg, eller bygg vi forvalter, eller bygg vi leverer mot, eller i prosjektet vi jobber med. Og en av de aller største utfordringene, det er ikke at ikke denne dataen finnes, for det gjør den veldig, veldig ofte. Men det veldig mange kommer til oss med, det er at denne dataen finnes i helt forskjellige system. Så denne dataen, den finnes ofte da i økonomisystem, i eiendomssystem, kanskje noe i Outlook, noe i SharePoint, eventuelt prosjekthåndtell, FDV-system, FSM-system. Og veldig mange så finnes denne dataen også i stor grad i Excel. Og for en hel del så finnes den også fortsatt på Post-it-lapper. Det er på en måte to hovedutfordringer med det. Det gjør det veldig vanskelig å vedlikeholde data. For eksempel kontaktopplysninger, hvis det finnes i fem forskjellige system, både i Outlook, i økonomisystem og i telefonbok og i Excel, så betyr det at man har mange steder å oppdatere hvis den personen bytter e-postadresse. Det gjør det også svært utfordrende rundt GDPR. Hvis denne personen ber om å få innsikt i sine data, hvor slår man da opp? Hvordan vet vi hva vi har samtykke til og ikke? Og den andre delen med at andre utfordringer med at dette finnes i disse siloene, det er altså at det blir vanskelig å utnytte den dataen man har. Så man sitter kanskje på et helt velv av nyttig informasjon, men som er spredd rundt, og som vi derfor ikke klarer å agere på. Så hvis avtalene i verste fall ligger i et fysisk arkiv, så er det vanskelig å få en påminnelse om når de er i ferd med å løpe ut. Hvis vi da ønsker, si at vi vet når avtalene løper ut, men ønsker å sende ut en påminnelse, eller invitere til et event, eller gjøre noe mot de som har aktive avtaler, så kanskje det involverer flere system og tar svært mye tid fra de ansatte som skal organisere dette. Og det gjør også at det er vanskeligere å finne innsikt i trender og utvikling. Hva gjør vi som fungerer, og hva er det vi gjør som tar tid, eller som kunden ikke er fornøyd med? Så det vi naturligvis ønsker å gjøre, og som jeg regner med at de fleste her er helt klart med på, det er jo å samle dette på ett sted. Ved å samle det på ett sted, så blir det veldig mye enklere å ha kontroll på dataen. Og det tar oss også til en hel del andre muligheter ved at vi har all dataen samlet i CRM. Så i første grunnivå, så kan du si at vi bygger tillit, som er et helt åpenbart fundament vi trenger. Og det går på at ved å ha tilgang til all dataen, så slipper vi at den dels blir utdatert, at vi ikke har riktig for eksempel e-post eller telefonnummer, eller at vi bruker tid på vedlikehold av data. Det betyr også at vi har full kontroll på samtykker, som gjør det lettere for oss å gjøre relevante utsendelser, altså kommunisere det folk ønsker å høre om til rett personer og til rett tid, i stedet for at man bruker det noen gjør, altså lang tid bare på å ta ut en utrykksliste for julekort. Det er ting som i 2021 helst ikke skal ta 3 dager og involvere 14 personer og en Excel-liste. Og det siste som er også kjempeviktig for tillitsbygging, det handler om å følge opp og holde det vi lover. Og det er ikke sånn at dette er sort-hvitt, eller sånn at nei, men hvis ikke du har all dataen i CRM, så kan man ikke holde det man lover. Det er det absolutt ikke. Mange gjør mye av dette i dag, så det vi forsøker å si her er at det blir enklere om du har dataen på ett sted. Så hvis oppgavene finnes på en post-it-lapp som henger rundt om på kontoret, så er det noen som klarer å ha kontroll på det, men det tar som regel mer tid, og er vanskeligere å vite at vi har den kontrollen vi ønsker å ha. Og det gjelder for så vidt mye av det vi snakker om her. Vi liker ofte å snakke om, eller bruke eksempler på, som en joggesko. Og si at det er ikke umulig å løpe uten joggesko. Du kan absolutt løpe også barbeint. Det blir bare veldig mye lettere å gjøre det godt over tid, dersom du har en god joggesko.
På samme måte så vil jeg si at du kan levere gode kundeopplevelser uten et godt CRM-system. Det er bare veldig mye enklere å gjøre det på en god måte over lengre tid hvis du har et godt verktøy som hjelper deg. Og når vi har denne basen i bunn med tilliten som vi uansett trenger og som vi typisk har i dag, men kanskje bruker unødvendig mye tid på, så handler det om hvordan vi da kan effektivisere. Og der finnes det en enkel besparelse i tid, på at alle har tilgang til oppdatert og relevant informasjon. Og som vi var inne på i sted, så er det mye lettere også å finne innsikt både om salgsprosesser, supportprosesser. Vi kan for eksempel kanskje se hvem som har spørsmål om hvilke ting, på hvilke eiendommer, i hvilke områder. Eller vi kan se hvilke prosjekter som folk er fornøyd med hvis vi gjør en kundeundersøkelse. Vi kan se hvilke aktiviteter vi gjør som gir god effekt og som kunden setter pris på. Og hvilke som vi kanskje gjør som ikke gir den effekten vi ønsker. Og det er klart at når vi begynner å aktivt jobbe med disse tingene, så blir det også lettere å levere gode kundeopplevelser. Og en god kundeopplevelse er enkelt og greit en opplevelse som er bedre enn det du forventet. Så siden ganske mange jobber ganske tungvint her i dag, så er vel mye av vår erfaring at det er opp til enkeltindividet. Så har du en dyktig medarbeider som er flink i sin jobb, så kan du levere både raske og gode tjenester eller produkter, som kunden ser absolutt setter pris på. Men skal du skalere det opp og sørge for at alle i selskapet, ikke bare de aller flinkeste, gjør så godt de kan og sikrer at kunden er fornøyd, ikke bare noen ganger, men hver gang, så er det vesentlig lettere enn når det er satt i systemet. En annen ting som er knyttet til det er jo også tilretteleggelse. Det blir også lettere internt for medarbeiderne å levere gode opplevelser når de har verktøyene de trenger for å gjøre de riktige aktivitetene. Og så kan du si at det er tre elementære ting som vi har snakket om i mange, mange år. Så grunnen til at jeg repeterer det i dag er jo også fordi at det er mange som fortsatt ikke har fått tak i dette, som syns det er utfordrende og ikke vet helt hvor de skal begynne. Og en ting som jeg tenker er viktig å ha med seg i bakhodet da, det er jo nettopp hvor viktig dette er for videreutviklingen. Så veldig mange snakker om automatisering, man snakker om hvilke muligheter AI, altså Artificial Intelligence, gir for eksempel kundeoppfølging eller kundeanalyse. Og det en del ofte ikke tenker så mye på da, er at hvilke krav stiller det til den kontrollen vi har på kundedataen i dag. Du kan ikke sette opp en automatisert eller AI-løsning for å følge opp kundene hvis ikke du har kontroll på grunndataen. Så jeg vil si at dette er en forutsetning og den første byggesteinen man trenger å ha på plass for at man skal kunne levere de gode løsningene på sikt. Og hvis man ser bare 5 år tilbake i tid, så var digitaliseringen kommet ganske mye kortere. Kundene hadde også lavere forventning, og mange av de jeg jobber med sier at det er kanskje også var mindre konkurranse, i hvert fall hvis du ser en 10 år tilbake. Fordi kunden var ikke like søkende på nett, kanskje, etter alternativ. Og hvis vi tenker oss at takten hele tiden øker, så betyr det at de neste 5 og i hvert fall 10 årene, så kan det dukke opp ganske mange nye forventninger og ganske mange nye muligheter. Og alle de mulighetene som vi, i hvert fall jeg, kjenner til og diskuterer i dag, de bygger på at man har denne kontrollen i bunnen. Så ved å ta tak i dette nå, så legger man et viktig grunnlag både på den tekniske plattformen, altså at det finnes et sted som ivaretar all denne dataen. Man bygger datakvalitet, det vil si at man sørger for at man ikke har duplikater eller utdaterte e-postadresser eller
utdatert kontraktsinformasjon eller hva enn det skulle være. Og man bygger et riktig tankesett og erfaring i å jobbe aktivt med kundereiser. Og det er kjempeviktig, for vi ser med nesten alle kundene vi jobber med, som tar tak i dette for første gang, de har en reise å gå på å sette seg inn i hvordan designer vi en god kundereise, og hvordan skal vi tenke sammensetning av systemer for å lykkes med det. Og det tenker jeg er en naturlig overgang til spørsmålet om hvordan. Og det er klart at jeg tror mye av det jeg har sagt nå har vært ganske åpenbart for mange av dere. Mange av dere har jeg altså pratet med disse tingene om tidligere. Så det som det ofte koker ned til, det er ok, men hvis vi vet at dette er ting vi trenger å gjøre, vi vet at vi egentlig ikke har all verdens med tid med tanke på hvor rask utviklingen går, så blir jo spørsmålet hvordan tar vi tak i dette? Veldig mange har så mye på tapeten allerede at selv enkle forbedringsløp kan være vanskelig å få tid til. Så dette er kanskje en av de tingene som de fleste synes er utfordrende. Og da er det tre enkle råd som jeg tenker å gi i dag. Og det er første, det er å sette tydelige mål. Og vi utdyper det, for jeg hadde en interessant samtale med en kunde i forgårs, hvor vi snakket litt om målsetting for kundereisen. Og de mente i utgangspunktet at man hadde en felles forståelse for hvor de skulle og hva man skulle oppnå med kundereisen. Og det var ganske generelt at man selvfølgelig skulle selge litt mer, ha litt bedre kontroll på kundene og derfor også sørge for at de var litt mer fornøyd. Men det vi merket ganske godt når vi begynte å plukke det, er at det er ganske stor forskjell på å si at vi skal selge litt mer, eller vi skal øke omsetningen med 20%. Det er stor forskjell på å si at nei, men vi skal ha generelt fornøyde kunder, eller si at vi skal ha en NPS-score på over 60. Så det første rådet er helt klart at diskuter hvor man ønsker å komme en internt. Man har forskjellig ambisjonsnivå, man har forskjellig utgangspunkt, men for å vite hvor man bør starte og hva man skal ta tak i, så trenger man tydelige mål for hva man ønsker å oppnå. Når man vet hvor man skal, så er det en annen, også ganske åpenbart tips, men som veldig mange glemmer, og det er skap et dream team, rett og slett. Hvis vi vet hvor vi skal, vi vet at kunden er grunnlaget for hele vår virksomhet, vi ønsker enten å selge mer eller sørge for at kunden er mer fornøyd, ikke la det være noe som man diskuterer en gang i halvåret på strategisamling. Det bør finnes en arbeidsgruppe som har et handlingsrom. Det betyr at de har tid og ressursene de trenger for å kunne jobbe gradvis mot disse målene. Og det er ikke bare på systemsiden, det kan vel så mye være på kultursiden internt. Men min erfaring er i hvert fall at de som jobber aktivt med dette og har ressurser internt med handlingsrom til å ta tak i disse problemstillingene, ikke da i én silo, sånn at ja, men salg har noen mål for seg selv, eller teknisk forvaltning har noen mål for seg selv, men som kan se dette fra kundens perspektiv for hele selskapet, som kanskje også går over flere selskap. Hvordan sørger vi for at alle personene vi er i kontakt med får den kundereisen og den opplevelsen vi ønsker at vi skal ha hele veien? Det bør være noen som eier den problemstillingen, gjerne flere, for at man skal lykkes med å komme videre der. Og det som er en tydelig fellesnevner også, er at når man har gått igjennom disse målene, man kanskje har satt dette teamet, for veldig mange så har man ikke all den kompetansen eller kapasiteten internt til å kunne drive alle disse problemstillingene og dette arbeidet. Så det er jo kanskje ikke så rart at det kommer fra oss, men en soleklar oppfordring, det er jo å finne en partner som kan hjelpe å tette enten de kompetansedelene eller de kapasitetsdelene man ikke kjenner man har internt, og så kan være en god sparringspartner. Mye av det vi snakker om nå handler om grunnarbeid, men det er klart at for veldig mange av våre kunder som vi gjør spennende reiser med,
så handler det om at når vi har denne dataen på plass, hva kan vi bruke den til, og hvordan kan vi gi en vesentlig bedre kundeopplevelse med den dataen på plass. Og der er det fint å ha en sparringspartner. Jeg håper det har gitt dere noen innspill på både ting det kan være lurt å tenke på, og forhåpentligvis også et konkret sted å starte. Mange har kanskje allerede definerte mål. Da vil anbefalingen min være å se, er de tydelige nok? Hvis man har helt konkrete, tydelige mål, har vi da noen som jobber med de målene? Og hvis vi har noen som jobber aktivt med disse målene, har vi en partner, og har vi de partnerne eventuelt vi trenger for å lykkes med den reisen? Og hvis svaret er ja på alle de tre punktene, så skulle jeg si at da har man kommet veldig godt i gang. Og da er det kanskje et helt annet webinar om mulighetene og fremtiden og hva man kan gjøre der, som er neste steg. Jeg håper dere har fått noe ut av det, som sagt. Hvis det er noen som har noen spørsmål eller ting de vil ta opp i etterkant, ta gjerne kontakt. Som jeg håper dere har skjønt, så synes vi det er gøy å jobbe med disse problemstillingene. Så vi tar gjerne en uformell prat eller en diskusjon om det er noe man enten ønsker å gå mer i dybden på, eller om man har andre problemstillinger eller utfordringer som man ønsker å grave i. Tusen takk for meg, så håper jeg dere får en god dag videre.